Hvordan går det med deg, Sverre? Har du hatt en fin tur? Bare grining? Bare grining? Hæ? Eller går det greit? Ja, det går greit. Nå går det greit. Så kommer til sommeren, midtsommer, så går den I det øverste hakket der. Ja. Det ganske stor forskjell. Ja. Det fjellkaren. Ja, fjellkaren. Fjellkaren. Fjellkaren oppi her. Store mannen. Heiti! Thank you.